Vær så god, Tore Osanvik. Tusen takk. Veldig viktig presisering akkurat nå. Kjære landsmøte. Fra 2010 blir fylkeskommunene landets desidert største veieiere målt I antall kilometer vei, for da tar vi over det som kalles de øvrige riksveiene fra staten. Men til sammen så vil det når vi tar over de veiene ligge et etterslep på vedlikehold på de nye fylkesveiene og samlet sett på 22 milliarder kroner fra 1. januar. 10 milliarder av denne summen skyldes at de veiene som vi nå overtar fra staten for dårlig vedlikeholdt. I veilovens paragraf 7 står det at ingen kan nedklassifisere vei uten at veien I teknisk fullverdig stand. Men det gjelder tydeligvis ikke staten. Samtidig ber departementet om tillatelse til å innføre nye minstestandarder ved forskrift. Med andre ord, vi risikerer å overta veier som ikke I stand for neste dag å få en forskrift som pålegger oss å heve standarden og da få nye utgifter. Den store utfordringen blir at om fylkene skal greie å ta igjen etterslepet, så må det kompenseres gjennom en markant økning I rammetilskuddet til fylkeskommunene. Med en nasjonal transportplan for neste tiårsperiode, der ligger det inn en økning på om lag 40% på de veiene som blir igjen på statens hånd. Og det bra, men det signaliseres at de nye fylkesveiene skal ligge på 2009-nivå. Om fylkene skal få rom til å prioritere, så eneste mulighet til å kutte I den andre store sektoren for fylkene, og det videregående opplæring. I Sør-Trøndelag kommer vi ikke til å gjøre det. Det må ikke bli landets 16-18-åringer som skal betale for å sikre oss gode fylkesveier, siden staten ikke har vedlikeholdt de veiene de overdrar. For bare I Sør-Trøndelag så det et skrikende behov for å ruste opp de øvre riksveiene. Enten det lakseveien fra Hitra og Frøya, eller det en time til byen fra Fosen, eller det fra Hell til Fjell I Selbu, eller det I Trondheim by. Utrygge veier med stor ulykkesfare og stor næringstransport, det det samme I hele landet. Derfor inviterer jeg landsmøtet til å vedta en uttalelse som sikrer at våre folk I storting og regjering sørger for at også øvrige riksveier må få et løft på nivå med de stamveiene som blir igjen I staten når kommuneproposisjonen skal behandles. Vi tjener det samme folket, enten veiene eies av staten eller fylkene, derfor må vi ikke inn I et svarteperspill mellom staten og fylkene, der den eneste taperen et folk og næringsliv med stort behov for bedre og tryggere veier. Takk for oppmerksomheten.